La oss ta en titt på Morten Ram sin parodi av Sylvi Listhaug. Ja, la oss, kan vi ikke gjøre det? Hei, jeg heter Sylvi Listhaug. Og egentlig så det han Morten Ram som sitter her med bare parrykk og kledd seg ut som Sylvi Listhaug. Jeg lagde en parodi på Sylvi Listhaug som ble sensurert av VG. Og den videoen den omhandlet at jeg hadde noen filmtips som jeg hadde lyst til å gi til dere. Og det var filmer som Rumpestumper, en herlig australsk film med Russell Crowe i hovedrolla. Og det en ungdomsgjeng som har et brennende engasjement og som drar i samme retning med et felles prosjekt som jeg har sett en veldig stor pris på. Og den andre filmen jeg ville gi til dere, det American History X. Og der har du Edward Norton i hovedrolla som så kjekk. Han så fin i bare overkropp med statement tattoo der. Så den vil jeg anbefale. Så har jeg en liten kortfilm fra 2018 som heter Skin. Og den handler om akkurat det. Ja, hei, vesle gutt, du ringer. Har du glemt matpakka di på skolen? Ja, da kommer den ned. Ja, fint, hei. Ja. En fin ringetone som jeg anbefaler. Han kan laste den ned på Jambatunes. Nei, så kvalitetsforskjell til å ta og føle på her, Hanne. Unnskyld. Hanne, hva du syns om det her? Nei, dette var ikke bra. Dette var terningkast 1. Beklager, men dette var veldig, veldig dårlig. Det var ikke politikk, det var liksom bare masse utenfra fjas. Du lignet jo ikke på Sylvi Listhaug, selv ikke med parrykken. Lite effekter, de som var ganske dårlige. Nei, dette var en terningkast 1 altså. Beklager det, Morten, men sånn var det.